For en stund tilbake hoppet svenske Alassan Issa over en Lamborghini Gallardo i 130 km i timen. Pussy style. Vi har tenkt å få Niklas til å gjøre det over en Audi R8. Den er 10 cm høyere, og vi skal kjøre i 150 km i timen. Greia var egentlig at vi satt på et hotellrom i Palma, jeg, Mikkel og Kristoffer, og så var det en svenske som hadde hoppet over en Lamborghini. Og det så, og jeg synes ikke det var så veldig spektakulært. Så sa jeg til Mikkel at det kunne jeg gjort med bilen hans, og da ble det på en måte en liten greie og et lite veddemål ut av det da. Først og fremst så tenker jeg vel egentlig at han er en stor idiot som i det hele tatt tenker på det. Men jeg driter i det samme for meg. Hvor mye hadde gjort igjen? Ikke faen.